å skape en god oppvekst for alle barn og unge i kommunene er noe av det viktigste oppdraget vi har som lokalt folkevalgte og ordførere. Og for meg så har det vært utrolig viktig å sikre at laget rundt barnet er et sterkt og godt lag. Et lag som står klart hver eneste dag og natt, nesten sagt, for å ta vare på ungene våre og hjelpe de som kommer i en vanskelig situasjon. Den investeringen vi gjør i barnevernet og i barn og unges oppvekstvilkår og i laget rundt barnet nå, det er noe som vi får mange ganger igjen for i framtiden. Derfor er det så viktig. Og så er det også viktig å ha et godt samspill mellom politikk og administrasjon. Det er ikke to forskjellige verdener. Vi har det samme oppdraget. Vårt oppdrag er å sørge for en god oppvekst for alle ungene som vokser opp i vår kommune. Og jeg tenker at det samspillet er helt avgjørende også for det resultatet vi kan gi. Sånn at det, all den kunnskapen og det engasjementet som finnes i kommunen og i administrasjonen og i tjenestene, det må også vi politikere få lov å ta del i og ikke minst ta et ansvar for fremover. Og vi opplever jo det at politikere i Bodø er engasjert i mange spørsmål, og barnevern er en av de tingene de er opptatt av. Og vi har jo, sånn som vi opplevde, en god dialog mellom politikk og administrasjon. Og jeg tror en av grunnene til at vi har lykkes på barnevern er jo det at man har lagt seg opp til, særlig de senere årene, til å ha en god åpenhet. Til å være på en måte åpen om hvordan jobber vi i tjenesten, hvordan utvikler vi i tjenesten. Det med barnevern er ikke et enkelt felt. Det er veldig komplisert, og det er et lukket område. Som etter min mening bør åpnes opp enda mer. Sånn at de ansvarlige politikere får innblikk i hva det er vi står i. Altså, Bodø kommune generelt da, på oppvekstsektoren var jo veldig tidlig ute med å etablere en helhetlig tjeneste på oppvekst som sådan. Og lagde en god fremtidsrettet oppvekstplan for mange, mange år siden. Der dette med tidlig innsats og faglighet i det som skjer før det blir en barnevernssak, står veldig høyt. Og det står veldig høyt hos politikerne i Bodø kommune hele tiden. Så jeg tror på en måte det henger sammen med det også. At det er en kultur for å ha engasjement rundt barnevernet. Jeg tror at den beste måten å ha dialog med politikerne, det er at det er på en måte en god åpenhet. Og jeg opplever at her i rådhuset så er det også lett for politikerne å snakke med mine fagfolk, og det skulle bare mangle. Vi har ingenting å skjule i Bodø kommune, men vi har mye vi trenger å bli bedre på. Så vi har også hatt veldig engasjerte barnehager, sånn at alle barnehagene i Bodø har gjort et stort kompetanseløft på dette med vold og overgrep mot barn. Og det gjelder både de private og de kommunale barnehagene har altså samtlige tatt dette kompetanseløftet og virkelig lært mye om det. Og det er klart, det gjør en forskjell for ungene våre. Det aller viktigste er jo at vi sikrer en trygg og god oppvekst for ungene, sånn at de kan få lov å bruke de mulighetene de har og bli de menneskene de ønsker å være og kan bli. Og da må vi legge til rette for alt fra infrastruktur, skole, barnehage som vi kjenner godt. Og så må vi også gjøre en ekstra innsats for de ungene som er i en vanskelig situasjon og som kanskje trenger at det store fellesskapet stiller ekstra opp.